Ja, hei alle. Jo Inge Hersevik her, ordfører i Porsanger. Jeg skal nå prate litt om min oppvekst i Porsanger. Født i Hammerfest sykehus og vokste opp på Lakselvmoen. Og jeg tenker at Lakselvmoen har vært viktig for meg. Når jeg vokste opp, bodde jeg i Silfaveien 18, midt på sletta, og da var det ungdommer i alle hus. Vi hadde leken foregikk ute, det var hyttebygginger, det var skog, det var utetid hele året. Og en ting som jeg tenker tilbake på, som jeg ser annerledes i dag enn dem som er ungdom nå, er at vi slåss. Det var sånn at når jeg vokste opp, så var det så mange gutter i Silfaveien at vi hadde en egen gjeng eller bande, vil du kunne kalle det for. Og det samme hadde de i Bjørneveien. Kanskje Jan Olsen husker, han var en av dem som var aktiv der. Kjekk over til Borgen, der hvor forsvarsguttene bodde. Der var soldatbarna, de hadde egen gjeng, og en som heter Gunnar, husker jeg, han var den største og leder hos dem. Og så hadde vi Ulveveien, og vi hadde ulike gater, og vi bygde hytter, og vi slåss. Gjerne gikk det jo, selvfølgelig, det gikk jo hyggelig og kameratslig for seg, men det kunne jo også i flekkene gå litt hardt, og særlig når vi kom inn i denne alderen, 8-9 år, og vi begynte med skjold og sverd og pil og bue. Det var snekring og produksjon av det vi tenkte var viktig for at våres gjeng skulle kunne være den dominerende i området. Jeg var veldig avhengig av hvem som var lederskikkelsen som bestemte hva gjeng som var ledende. Det var jo mange følgere, og så var det en leder for hver gate, liksom. Og det her, tenker jeg, det brukte jeg nesten. Jeg tenker at det var med på å definere hvordan ungdomstida mi var, eller denne skiftet mellom barn og ungdom. Så en av de store aktivitetene var at vi bygde egne leirer. Vi satte opp hytter, og vi snekret. Stjal jo litt materiale, for det var jo masse husbygging rundt omkring på Lakselvmoen. Så litt foretagsomt, så kunne vi alltid finne noe material her, og litt spiker der, og samlet ut i skogen, og så bygde vi det her oppe. Og det var jo, fine med det var jo det at straks du hadde bygd det ferdig, og tok det i bruk, så var det jo kanskje ikke like spennende som du hadde sett for deg. Men da kom jo gjerne de her ungdommene fra Bjørneveien. De var ram på en ting. De kom og rev ned det vi hadde bygd den ene uka. Og det var jo ikke annet å gjøre enn å prøve å finne ut hva de hadde bygd en annen plass. Og så får vi og rev det ned. Og sånn gikk nå det her. Vi bygde og vi rev. Og vi bygde og vi rev. Og var vi riktig i god lune, så satte vi helst fyr på det, sånn at det da ikke kunne bygges opp igjen. For det var jo viktig det her. Ja. Jeg synes egentlig det var en utrolig fin tid. Det høres jo kanskje litt sånn ut, men det er jo et samhold i det her. Og alle tok vare på hverandre innenfor gjengen. Og det er jo sånn at hvis det er en gruppe som du er med i, og som står sammen, og som har et mål, da har du det stort sett fint. Uansett hvor trasig det var med finsk fjernsynsteater, eller streken når det var tegneserier. Som TV var jo ikke temaet. Så det tror jeg noe som mange i min generasjon husker det at vi var så mange ungdommer, og alle var ute, og vi alle holdt på å styre. Og så trakker det seg jo til, man blir jo litt eldre, og man skifter kanskje, man får litt endring i omgangskrets og ulike hobbyer. Og en ting som har vært litt besnærende når jeg ser tilbake på det, er jo at når jeg ble en sånn 14-15-16 år, fikk jeg mange venner fra Lakselvdalen. Og de var jo, jeg har en gutt som heter Ronny Sandsletta, som trakk mange av dem oppover til Lakselvmoen og ble med i vennegjengen. Og de hadde jo denne bakgrunnen sin. De var jo, om de oppfattet seg som kvener eller finlendere mest, altså, men det var denne finske avstamningen og den kvenske stoltheten de her hadde med seg. De hadde en litt sånn særegen Elvedalen-dialekt som omgikk dem nok, så ble de jo belastet med den. Og jeg vet jo at foreldrene mine brukte jo veldig mye å flire av når jeg kom hjem og begynte å prate, og så var det sand og vann og en sånn typiske Elvedalen-dialektord som de hadde. Men mer var det deres egen stolthet av denne
kvenske sisuen. De var jo de var full av selvtillit, og de slo hardt. Det tenker jeg, det definisjonen på den her nye omgangskretsen min. Eller for så vidt mange av de gamle også var jo med i det da. Men, og den stoltheten de hadde for det her, den sugde man jo litt til seg, og var jo litt med på den. Og språket deres, det var jo, jeg vil si på mange måter under enhver kritikk. Ja, og denne gjengen min da, de var jo ikke språkmektige når det kom til det finske og kvenske. Det var noen få finske ord de kunne. Jeg lærte sånne setninger som hakkabæle, bojanboika. Det var fritt oversatt, sånn som jeg lærte det, det betyr hugg dem i hodet, du finske mann. Men den stoltheten og det at de brukte de her språket sitt som de selv kalte for fjellengelsk, for det var jo litt norsk, og det var et annet samisk ord, og det var noen kvenske ord, som de blandet litt sammen og brukte når de skulle vise sin finske og kvenske avstamming. Og så hadde jeg da en annen nabo. Jeg må nesten nevne navnet, for han heter Ulf Larsen. Og han var det noe bemerkelsesverdig med. For når jeg var gutt, så visste jeg bestandig at han hadde faktisk et samisk søskenbarn. Og det bodde ikke en eneste same på Lakselmoen. Jeg vet ikke om noen, fantes absolutt ikke en eneste. Det bodde noen samer i Skoganvare, og kanskje noen utover fjorden for alt vi visste. Men ingen på Lakselmoen. Men han hadde samisk søskenbarn. Jeg kan tenke meg at jeg var 17-18 år gammel, altså ekstremt sent i livet, for jeg plutselig skjønte at hvis han hadde et samisk søskenbarn, så var jo gjerne mora hans også samisk. Og han selv kunne jo være same. Men da man hadde bygd seg opp en sånn tanke om hva det å være same og ikke være same var, så tenkte jeg aldri den tanken i hele min barndom. Ikke før jeg ble voksen. Og det synes jeg jo er jo besnærende at det var sånn virkeligheten var for oss. Det var sånn vi så det. Og vet ikke, jeg kan ikke være flau over det. For det var den virkeligheten som var virkelig for oss. Men i etterpåklokskapens lys så sier de jo litt kanskje om holdningene til der hvor mine kvenske venner, de var faktisk stolte. Mens de som hadde det samiske, nevnte det aldri med et ord. Så det er min opplevelse av hvordan det har vært her på Lakselmoen når jeg var ung gutt. Og jeg kom jo meg gjennom skolen, så der. Begynte på videregående, og videregående utdanningen, den er jo 3 år som kjent. Jeg var vel der 4 og måtte vel bruke litt av det 5. året for å komme meg gjennom det videregående skolen. Men som daværende rektor Berit Oppegård fikk høre i en tale fra min far, var jo det at du steker hvor god skole du hadde. For mine unger, de ble der vel og lenge for dem. Så skolen var kanskje ikke akkurat det aller beste på den tida, men kanskje ikke, og eleven var særdeles ikke det. Og det tror jeg vi skal, så ærlig må vi være. Så ut i verden, skulle begynne å studere, reiste til Bergen, litt for til dere kvenske venner, litt for å komme litt på avstand fra den litt festlige kulturen vi hadde lagt oss. Så tenkte jeg at det kunne være greit å begynne på en helt annen plass, for til Bergen, studerte et år, tenkte jeg skulle bli fysiker. Det var jo en frisk tanke. Det gikk ikke lang tid før jeg lengtet nordover. Etter et år i Bergen så ble det universitetet i Tromsø, og fiskerikandidat ble utdanningen min. Det er selvfølgelig knyttet opp imot at min far hadde jo startet et settefiskanlegg, eller vært veldig delaktig i det da, borti Laksefjord, og det som i dag er Laksefjord AS. Så jeg jobbet jo, hver gang vi hadde fri, så jobbet man på settefiskanlegget, og ellers så skulket man skolen, skulle jeg til å si. Ikke langt ifra Sandinga, så sånn var det det. Og det at jeg fikk nære tilknytning til lakseoppdrett, det påvirket både de jobbvalgene jeg tok de neste årene. Jeg var daglig leder på et settefiskanlegg, jobbet på et landbasert anlegg, jobbet litt som konsulent. Hvis jeg hopper tilbake til settefiskanlegget, så husker jeg at min far var ikke så glad i, han skulle gjøre det liksom manuelt og billig. Spare penger har jo alltid vært familieengasjement.
Så jeg husker at jeg fikk en jækla sterk venstrearm, og så en mye tynnere, ja, tynn var de nu begge da, men den ene var nu tynnere enn den andre. Og det var fordi jeg stod og gro med spade hele sommeren, for han hadde ikke råd til å leie en traktorgraver. Sånn at det å starte, når vi startet på det her, eller han startet på det, så var det beinhardt arbeid. Det var litt fatterslig, fordi at alle pengene gikk jo til et sånt her engasjement. Og det gikk jo med at til slutt så var vi ute, og de store har jo tatt over. Det jo for så vidt fint det når vi ser hvordan det ble. Men det engasjementet gjorde nok at når jeg hadde jobbet en stund, så hadde jeg også lyst til å starte noe selv. Og en kamerat av meg, Ingar Haukenes, han slo på tråden en dag, og så sa han det at, vet du hva, Inge, vi må prøve noe. Han hadde holdt på med blåskjell selv, men nå mente han at vi kunne faktisk begynne, han hadde kommet på en genial idé. Fiske kråkeboller. Ja, det for en som har lyst til å prøve noe nytt, så var i hvert fall det nytt. Så vi hjemme rundt, kom tilbake til Lakselv, hadde akkurat fått en datter, og var jo gifta med Reidun. Så denne kråkebolleeventyret, det førte oss til at vi reiste til Canada for å lære business når vi kom hjem og fisket kråkeboller. Dykka og selte til Paris og jobbet på i flere år. Jeg var smalhans hele veien. Men det førte faktisk til mitt politiske engasjement. For mens jeg lå der ute, nå kikker jeg på et kart der bak her, men da kom jeg utover i Porsangerfjorden. Og når jeg var liten gutt, så lå vi og snorkla med sånne vaisling, og så stakk vi steinbit og flyndre, og prøvde å få torsk, og det var mye fisk i fjorden. Men når jeg nå var blitt eldre og kom tilbake til samme fjorden og lå der og dykket, så var det ikke en eneste fisk som var så stor at det var verdt å ta den med slynger. Det var bare noen få små fisker som lå der i tarebeltet. Men mens jeg lå der, så kom det jo svære haverter og skulle kikke på deg. De 200-300 kilo, og du lå der og badet med de her svære dyrene, og ikke en fisk. Jeg tenkte, det må være selene som har vært årsaken i alle de her artene som borte. Og at vi har sett den endringen vi har fått i fjorden. Så jeg begynte å lese, holdt på med det fiskeriene, fisket veldig hardt, men samtidig som jeg jobbet litt på siden med det her, og se på denne forskningen som var gjort rundt det her. Fikk jo selvfølgelig som fiskere gjør når de blir for ivrig, dro på med senebetennelse i begge armene, kunne ikke jobbe, ble sykemeldt i 6-7 måneder til sammen, tror jeg det ble. Og i den perioden så satt jeg jo og jobbet med denne forskningsgreia, og endte da opp i Canada på en konferanse som gjorde at kanadiske forskere kjekk på vår fjord, og for så vidt tenker jeg mener at det det som årsaken. Så jeg jobbet opp mot universitetet, prøvde å vise hvordan det her fungerer, at jeg måtte se på det her temaet, og klarte jo ikke å bryte igjennom. Men til slutt så innså jeg at det her faktisk ikke bare forskning. Det noe mye verre. Det politikk. Du må ha et folkelig engasjement, du må ha ofte politikken med deg for å få forskninga til å begynne å se på det som, særlig når det noe nytt ute og går. Så jeg meldte meg inn i Høyre. Møtte Knut Roger Hansen, som da ble ordfører i Porsanger, og han kjekk kjapt på meg og tenkte at det ikke plass til to sånne som oss, med så mye rare meninger. Så han sendte meg til Finnmark fylkesting, der mange har lært meg å kjenne at der var jeg i flere år og styrte på fylkespolitikken. Så til slutt så endte det med at jeg har fått en stor glede og ære å være ordfører for Porsanger. Og det her var et raskt kort oppsummering av sånn som jeg har opplevd Porsanger. Masse glemt. Burde selvfølgelig tatt med at min mor fra Billefjord, at jeg brukte mye tid i Billefjordbekken og fisket ørret med stang. Jeg kunne tatt med meg mitt jaktengasjement for rype og elg. Men jeg tenker at når jeg nå i dag 55 år, så har jeg så godt som hele livet mitt i dette området. Og det tenker jeg også at jeg har sagt til mine barn, at det alltid kjekt å ha et sted som ditt eget. Og det tenker jeg Porsanger for meg, og det håper jeg det blir for mine barn i fremtiden. Om de bor andre plasser,
så ha nu så mange venner og så mye tilhørighet til det stedet du kommer ifra, at du alltid kan komme tilbake og føle deg hjemme på ditt hjemsted. Og for meg det Porsanger, og jeg satser hardt på at det skal være det for mine barn også. Takk.